Kvadratsetningene og konjugatsetningene. Generelle kvadratsetninger. Fra den distributive lov kan vi vise den generelle kvadratsetningen, som viser hvordan vi kan fjerne uttrykk med parenteser. Setning den generelle kvadratsetningen. La A, B, C og D være reelle tall. Fra den distributive lov så følger det at A pluss B ganger C pluss D er lik AC, AD pluss BC pluss BD. Og den setningen kaller vi den generelle kvadratsetningen. Bevis. Trikset er å vise denne setningen ved å sette V lik A pluss B, som kalles også en substitusjon. Da får vi fra den distributive lov at A pluss B ganger C pluss D. Så tar vi da og skriver V i stedet for AB. Og så bruker vi den distributive lov, som sier det at da blir det V ganger C pluss V ganger D. Det er altså den distributive lov. Så vi får VC pluss VD. Men nå kan vi da sette inn igjen da for V, som er dette. Og vi kan sette inn igjen for V, som er dette. Så kan vi igjen bruke den snudde distributive lov. Den snudde distributive lov, for da har vi C på den siden og D på den siden. Og når vi gjør det, så blir det C ganger A, C ganger B, og vi får A ganger D og B ganger D. Der og der. Og dermed så har vi vist at vi har startet her på venstre siden, og vi har fått det uttrykket der, og det er den generelle setningen, generelle kvadratsetningen. Da er beviset ferdig. Eksempel på den generelle kvadratsetningen. Bruk den generelle kvadratsetningen, som er denne setningen, til å løse ut parentesene i uttrykket 2xy pluss x ganger 4xy minus x. Og da bruker vi den generelle kvadratsetningen, som sier at det blir a ganger c, som er dette, a ganger d, som er dette uttrykket, b ganger c, som er dette, og b ganger d, som er dette. Så da gjør vi det, og får det i vårt tilfelle. 2xy ganger 4xy, som er dette. 2xy ganger minus x, som er minus 2xy ganger x. Så har vi 4 ganger x ganger 4xy, som er dette, og x ganger minus x, som er minus x ganger x. Da slår vi det her sammen og får dette uttrykket er 8x i andre, y i andre. Og så ser vi at det her er minus 2x i andre y, og det her det er 4x i andre y, og minus x ganger x er minus x i andre. Så ser vi at vi kan slå sammen disse her, for det er minus 2x i andre y pluss 4x i andre y, som gir totalt pluss 2x i andre y. Og resultatet blir dette. 8x i andre y i andre pluss 2x i andre y minus x i andre. Da har vi løst ut parentesene og brukt den generelle kvadratsetningen.
Kommentar. Den generelle kvadratsetningen. Ligning 117, som er denne setningen, den generelle kvadratsetningen, er så viktig at det er tre spesialtilfeller av denne ligningen har fått egne navn, nemlig første kvadratsetning, andre kvadratsetning og konjugatsetningen. Så dette er altså bare spesialtilfeller av den generelle. Kvadratsetningen og konjugatsetningen. Setning. Kvadratsetningen og konjugatsetningen sier at den generelle kvadratsetningen som følger tre spesialtilfeller, a pluss b i andre, er a i andre, pluss 2ab, pluss b i andre. A minus b i andre gir a i andre minus 2ab pluss b i andre, og kalles den andre kvadratsetning. Pluss ab gange a pluss b gange a minus b gir a i andre minus b i andre, og kalles konjugatsetningen. Legg merke til følgende ting. Når det er pluss her, så blir det også pluss i det som kalles kryssledet. Og dette kalles kryssledet. Fordi det er kryssen, eller produktet av a gange b. Når det er minus der, så blir det også minus der. Og du ser at når det er en mix mellom pluss og minus, så har vi ikke noe kryssledd. Altså intet kryssledd. Altså, konjugatsetningen har ikke noe kryssledd. Bevis. La oss ta utgangspunktet i den generelle kvadratsetningen, nemlig denne, generelle kvadratsetning, for å bevise konjugatsetningen. Da setter vi C lik A, og David lik minus B, for det er et spesialtilfelle. Nemlig at når C-en her er lik A, og Daviden er lik minus B. Da får vi A og B som før, men her får vi da A minus B. Nemlig, vi får A pluss B som før, men så A minus B. Så dette her er et spesialtilfelle av den mer generelle kvadratsetningen her. Og da må vi bruke den distributive lov som sier det at det er A gange A. Da får vi dette leddet. Så får vi A gange minus B, som gir minus AB. Så får vi B gange A, som er B gange A, eller A gange B om du vil. Og vi bruker da den kommutative lov. Og til slutt B gange minus B, som gir minus B gange B. Da ser vi at minus AB pluss AB, det kansellerer. Så altså kryssleddet kansellerer, eller kryssleddet forsvinner. Og vi står igjen bare med A i andre minus B i andre. Og da har vi vist setningen. Det vi altså har gjort, vi har startet fra den generelle kvadratsetningen, sett på et spesialtilfelle, nemlig spesialtilfelle når C lik A og David lik minus Bjørnar. Og for det spesialtilfellet så ser vi at vi får at dette uttrykket, altså konjugatsetningen, blir til slutt dette. Og legg merke til det, når vi har pluss og minus, så kansellerer kryssleddet. Da er setningen bevist. Altså, konjugatsetningen er bevist med utgangspunkt i den generelle kvadratsetningen. Eksempel på første kvadratsetning. Vi skal regne ut 2x pluss 3 opphøyd i andre ved å bruke første kvadratsetning. Da ser vi at i vårt tilfelle så er a lik 2x.
og b lik 3. Da får vi a i andre, som er 2x i andre. Legg merke til parentesen her. Så er det 2 ganger a, men a er i vårt tilfelle 2x. 2x ganger b, men b er i vårt tilfelle 3. Ganger 3. Pluss b i andre, men b er i vårt tilfelle 3. Så det er 3 i andre. Og da får vi 4x i andre pluss 12x, 2 ganger 2 ganger 3 er 12x, og 3 i andre er 9. Da har vi brukt første kvadratsetning til å regne ut dette uttrykket, og svaret er dette. Eksempel på bruken av andre kvadratsetning og konjugatsetninger. La oss regne ut 3x minus y i andre minus 2x minus 3y ganger 2x pluss 3y ved å bruke andre kvadratsetning og konjugatsetninger. La oss se. Denne setningen her, dette leddet her, ligner veldig på dette. Når vi har a lik 3, x, og b lik y. Da ser vi at dette er altså andre kvadratsetning. Så ser vi på den blå. Da ser vi at konjugatsetninga og dette uttrykket er faktisk likt dersom vi har at a lik 2x, a lik 2x, og b lik 3y. Når vi bruker det, så får vi at a i andre, som er 3x i andre, siden a lik 3x i vårt tilfelle, minus 2 ganger a, men a er 3x i vårt tilfelle, ganger b, som er lik y i vårt tilfelle. Pluss b i andre, som er lik y i andre i vårt tilfelle. Da har vi brukt andre kvadratsetning på det røde leddet. Så tar vi det blå. Da ser vi at det er lik dette uttrykket her, er lik a i andre minus b i andre. Men da har vi at det er 2x i andre, fordi at a lik 2x her. Minus, minus, 3y i andre, fordi at b er lik 3y. Og da kan vi omskrive dette til dette uttrykket er 9x i andre. Dette leddet er minus 6xy, og y i andre er lik y i andre her. Så det blå leddet, dette er 4x i andre med minus foran. Og dette her er 9 y i andre, men minus og minus gir pluss. Derfor så blir det pluss 9 y i andre. Og da samler vi sammen like ledd, og da ser vi at vi har 9 x i andre der, minus 4 x i andre der, og 9 minus 4 er 5 x i andre. Så tar vi minus 6xy, det er ene barn, så det har ikke andre vi kan slå sammen med. Og, men hvis vi ser nå på 9y andre der, og 9 og y andre der, så kan disse to slå sammen til 10y i andre. Og da har vi brukt andre kvadratsetning og konjugatsetninga til å regne ut dette uttrykket, og svaret er dette. Hva bruker vi regnereglene til? Svar: forenkle algebraiske uttrykk, slik som vi viste på forrige eksempel. Forrige slide, det er hovedsvaret.
Vi løser ut parentesene via den distributive lov. Det er steg 1. Steg 2. Vi bruker fortegnsreglene. Og steg 3. Vi samler sammen ledd, like ledd som er i familie.